til dagens vlogg. Nå klokka rundt halv to, og jeg hjemme fra skolen. Jeg har sluttet klokka ett i dag. Så nå må jeg gjøre litt YouTube, redigere ferdig, sende inn en video for godkjenning, og så skal jeg spise litt pasta med pesto. Så det skjer, og så vet jeg ikke mer. Jo, jeg hadde tenkt meg på turning i dag, faktisk, for å prøve, men jeg har veldig vondt i magen, så jeg tror jeg må sove. Andreas kommer ikke i dag, jeg kommer heller i morgen, fordi jeg har så mye å gjøre og sånn i dag. Så nå skal jeg på do, jeg holder på å drite på meg. Sorry, not sorry, I need to inform you guys. I'm a guy, bye. Nå har jeg faktisk satt opp her for å filme en video. Jeg tror ikke denne videoen har kommet opp i det denne uka her har vært. Jeg tror den kommer opp uka etter disse vloggene. Jeg filmer ikke her, nå skal jeg filme bak her, som jeg gjorde tidligere også. Og de her er sykt kule. Dere her. Men det er så sykt dårlig lys på dem. Så jeg tenkte sånn, ja, det er sikkert kjempekult, men når jeg har på masse lys, ikke sant? Synes ikke engang. Like, oh my god. Så nå skal jeg filme den videoen, og så skal vi se hvordan det går. Og så får vi se. Ok, nå så er det litt sånn, det er en video jeg må få filmet i morgen, og jeg trengte noen til å være med, men nå har jeg fått fiksa det. Det har vært en litt stressende dag, jeg har mye å gjøre. Nå skal jeg redigere, sånn at jeg får gjort det, for jeg har veldig mye å redigere i løpet av helga. Så ja, nå skal jeg egentlig bare gjøre det, og så... Altså, dette blir en shitty vlog, as always, but that's okay. Nå er klokka snart halv ni. Jeg har bare sittet og redigert. Den ene videoen tar sykt lang tid å redigere, og det er sykt irriterende. Altså, alle de to videoene jeg filmet da, tar sykt lang tid å redigere uansett. Men nå tenkte jeg å gå ned og sette meg nede. Nå så har jeg skrevet noen fakturer, flinke meg. Og så har jeg jobbet med en video. Den er veldig, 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 veldig krevende å lage. Det blir deilig når jeg er ferdig med det, liksom. Og jeg elsker å redigere, men de videoene der, synes jeg det er ikke noen samarbeidsvideoer, det er bare meg som lagde det. Og på fredag så er jeg fri. Det blir veldig deilig. Så sminkefjerneren jeg bruker er... This one, it's the best one. Skulle egentlig ha dusjet hår i dag, men jeg får bare dusje kroppen. Jeg har ikke tid til å dusje hår, så blir det bare tørr på morgenen. Skulle noe fletter eller noe sånt, tenker jeg. Jeg skal klippe meg neste uke, eller når dere ser det her da, så har jeg sikkert allerede klippet meg. Sånn her. Ser i hvert fall håret mitt ut nå, og jeg tenkte også å klippe det sånn. Så nå tenkte jeg å dusje. Jeg er flaut til å si det, men jeg har ikke dusjet på to dager. Eller en dag. Nå tenkte jeg å ta litt sånn, en liten spa. Spa, det er ikke noe spa i det hele tatt, men en sånn herfra masquerade. Det er veldig deilige ting man putter under øynene. Det er sånn her. Det er gjennomsiktig da, men synes jo ikke noe. Det er liksom som å kjenne på silikon, det er dritekkelt. Så legger man den under her. Og så lar den sitte på så lenge du vil. Sånn. Sånn som Thea, ser jeg litt gjerne ut. De pleier jeg bare å la sitte på til jeg ikke orker mer, egentlig. Kvart 20 minutter, halvtime, det kommer litt an på egentlig hva jeg gidder.
Jeg elsker det her, for jeg får sånn, det blir sånn skikkelig deilig. Så, ja, anbefaler jeg. Jeg tror man kan kjøpe det på Vita-butikken igjen. Ja. Liksom det vanskeligste på kveld. Hva skal jeg ha på meg i morgen? Det er liksom her jeg har de fineste klærne mine. Eller fineste, de fineste tingene. Er det jeg skal ta på meg? Jeg tror jeg må flytte disse studiolysene. Tupac. Skal jeg bare, jeg tror jeg bare tar den hettegenseren. I morgen. Hettegenser. Så tror jeg bare ta på meg den her buksa. Den er utrolig tynn. Nå har jeg veldig lyst til å se på serie, men jeg vet faktisk ikke om jeg har tid før jeg legger meg, fordi jeg tror jeg redigerer mye av videoene på fredag. På fredag kommer Kristine også. Men liksom, siden jeg er fri fra skolen, så jeg har masse tid da, og så kan jeg redigere da, og så jeg må finne ut videoer Kristine og jeg skal filme. Så skal jeg filme i morgen med en venninne. Ok, fordi jeg skal ha en video som jeg sendte til godkjenning i går, som skal ut på søndag. Og så er det en video som jeg skal filme med Kristine i helgen, som skal ut på søndag. De har kommet ut når jeg ser det her, som sagt. Og så har jeg en video som skal til godkjenning på tirsdag, og så nei, det høres veldig stressende ut for dere sikkert, men det er ikke så stressende altså. Prøva i dag forresten, den gikk ikke sånn kjempebra. Og så tenker jeg at jeg legger meg, klokka er snart 10:30, så det begynner å bli litt sent. Sånn, da har jeg dusja. Nei, det filmer jeg i sted. Og så har jeg laget meg litt sånn brødskiv og litt lumper med litt sånn spekmat sånn. Jeg synes det er veldig godt. Så ja, nå tenkte jeg å legge meg. Jeg skal faktisk se på litt serie. Så ja, jeg håper det så godt. Og så snakker vi i min neste video. Ha det bra.